President, jeg tror ikke jeg skal kommentere foregående tale mer enn at alle sosialisters problem er at man til slutt går tom for andres penger. Så vil jeg til representanten Andersen, så har jeg nesten lyst på å si at alle enige i Andersen. Man satt i regjering i 8 år, man halverte norsk treforedlingsindustri. Industrien og skognæringen ropte etter de tiltakene man her har iverksatt. Man gjorde intet. Så det er egentlig ganske fenomenalt å stå her da og si at vi er alle enige. Vi utfører, og Arbeiderpartiet snakker, tror jeg heller vi skal si. Jeg har ikke fått svar på det som er hovedutfordringen med Arbeiderpartiets budsjett. Det er luftpenger, det er det ene. Det andre er at man tar 10,5 milliarder kroner i ekstra skatter og avgifter. 3,2 milliarder av dem er formuesskatt. Og pløyer litt tilbake til et akseleratorprogram som man attpåtil sløyfer presåkornfond for å få til. Arbeiderpartiet tar ut 10 kroner og gir kanskje en tilbake i noen politikerbestemte satsingsområder som de liker å fly rundt og skravle om. Det er realiteten i det budsjettet vi diskuterer i dag. Vi har snakket om tiltak. Ja, vi øker tiltak. Vi snakker om permitteringsregel. Ja, vi aksepterer at det er en balansegang. Der. Vi har økt permitteringsperioden en gang, men vi mener kanskje at vi begynner å nærme oss et sted hvor vi låser inn arbeidskraft. Og man har snakket om regionale utviklingsmidler. Jeg møter aldri en bedriftsleder som roper etter mer av regionale utviklingsmidler. Man roper etter de tiltakene som regjeringen har iverksatt. Det er samferdsel, det er forskning og utvikling, det er kunnskap, og det er vekstfremmende skattelettelser, hovedsakelig å beholde mer av egenkapitalen selv. Og så til skatt på landbruket, det er jo nesten ikke så jeg kan ta representanten Aasrud seriøst. Når man snakker om, vi foreslo at det skulle utlignes, det skulle bli lik skatt på salg innad og utad i familien. Det ga en skattereduksjon til næringen på 55 millioner. Arbeiderpartiets alternativ budsjett gir en formuesskattesmell til landbruket på 270 millioner kroner hvert år. Det er nesten ikke til å tro at man da kan stå og snakke om at man faktisk ville skape like rammer for enten man solgte inn eller ut av familien. Så til Telenor. For jeg synes jo alt for mye har sagt allerede, selskapet trenger noe ro til å rydde opp i ganske alvorlige problemer, som er særlig korrupsjonssaken. Men når Giske kan stå her og raljere, han har satt og styrte en kultur i 8 år, uten å gjøre noen ting med den. Og så står han her og legger skylda på en statsråd som er, som alle andre eiere, må gå gjennom en valgkomité, må faktisk jobbe gjennom det som eierskapsmeldingen sier er måten vi styrer statlige selskaper på. Det synes jeg er ganske utrolig. Takk, president. Presidenten vil bemerke at det finnes bedre parlamentariske uttrykk enn luftpenger og skravle om.